Hei alle sammen, så fint at en så god gjeng har møtt opp for denne kjøkkenbordsamtalen med Unge Stemmer. Jeg heter Helge, og med meg så har jeg Mikkel, Iulian, Sarah og Vera. Vi er mellom 16 og 18 år gamle, med ett unntak på 31, og vi skal snakke litt sammen om teater da. Som navnet antyder så er det en kjøkkenbordsamtale, så vi kommer til å snakke om noen forestillinger som denne gjengen har sett og anmeldt. Men det kan godt hende at samtalen tar noen krumspring hit og dit, sånn som samtalen rundt et kjøkkenbord gjerne kan gjøre. Samtalen er presentert av Scenekunstbruket, og det er også de som leder Unge Stemmer. For innimellom eksamen, arbeid som lærlinger, russetid, forkjølelse og kneoperasjoner, så har Sarah, Vera, Mikkel og Iulian her, og også Ali, Gaia og Felix, som dessverre ikke kunne være med i dag. De har sett, snakket om og anmeldt mange teaterforestillinger. Tusen takk for det, og de anmeldelsene de kan dere finne på ungestemmer.no. Forestillingene de har sett er blant annet Cirkus Grønland, Hør her, Iblant glemmer jeg at jeg er menneske og Det mørke fortet. Og vi kommer nok innom de forestillingene mens vi prater her i dag. Men vi kommer til å ha særlig fokus på de tre forestillingene som er nominert i Hedda-pris-kategorien Beste forestilling for ungdom. Altså Passe min bit, Korte år, Lange dager og Å leve videre. Det er mulig å stille spørsmål underveis, hvis noen ønsker det. Men vi har også satt av tid helt til slutt, sånn at dere kan stille spørsmål da. Greit, da overlater jeg ordet til Vera, som skal si litt om hva Unge Stemmer er. Ja, Unge Stemmer er jo... Eller det vi gjør er å se på masse teaterforestillinger, og så skrive kritikk, eller lage video, eller... Ja, jeg tror det blir mest skriving, men jeg vet at noen har laget litt videoer og podcast og sånne ting, og så legges de da ut på ungestemmer, scenekunstbruket ungestemmer.no. Og dere har jo vært med på noen festivaler også? Ja, det var Showbox i, var det forfjor, tror jeg. Det var i hvert fall det jeg var med på. Og så er det Hedda-dagene nå da. Og dere har vært i... Jeg kan ikke huske at jeg har vært med på noen festival, men du har vært med på noe. Vi har vært på en festival i en annen by, på en måte. Ja? Ja, det var... Jeg husker ikke hva byen heter. Var det Fjaler? Ja, det var Fjaler, ja. Riktig. Det var ganske kult. Ja. Yes. Jeg tror vi bare setter i gang med 1000-kronerspørsmålet, det alle egentlig lurer på, som hvordan man skal få ungdom til å se mer teater. Hva er det dere liker? Hva liker ungdommen? Sarah, vil du begynne? Jeg liker jo at den er aktuell, at den har en bra og interessant fortelling, og show og underholdning, at det er noe humor, noe litt annerledes, litt spennende, mye som skjer på scenen. Jeg liker scenekunst, musikk og dans også. Men jeg tror at det som skal til for å få ungdommer til å komme og se på det, er jo også at vi vet at disse forestillingene blir spilt. Og der tenker jeg jo at sosiale medier er ganske bra da, for det er jo der veldig mange av dagens ungdom er da, på disse sosiale plattformene. Og jeg tror at for å nå ut til ungdom, og for at de skal vite om forestillingene, så tror jeg sosiale medier er ganske gunstig å promotere for forestillingene der. Og ja, så gjør det... Har du noen eksempler på noen som du tenker har lykkes med det, eller noe? Ja, altså for eksempel Nasjonalteatret har jo også egen Instagram-konto og legger ut litt sånn videoer og bakom, altså sånn backstage og liksom filmer og sånn fra forestillingene. Og det gjør jo også at jeg blir mer interessert til å komme og se på. Jeg tror du også hadde vært med på Ingenting som ble holdt på operaen. Ja, den var jo, den har jo hørt at den ble veldig promotert på TikTok, og så kostet det jo bare 50 kroner for en billett hvis man var under 16 eller noe sånt. Det ble jo ganske stort, om jeg husker riktig. Ja, jeg tror det også er en stor faktor, er prisen. For det er, ja, de fleste ungdom tjener jo ikke penger selv, så for det hele tatt ville komme og se på, kanskje litt sånn spontant da, åh, den var interessant, den vil jeg se på, at prisen ikke hindrer deg så mye da. Ja, hvis man er litt usikker også, så er det fort gjort at de pengene bare forsvinner til en eller annen lipgloss eller noe sånt. Ja. Det er viktig at det spørs liksom hvor mye ungdom er billig. Det er ikke alle som har råd til å bruke 800 kroner på en billett heller, så ja. Mikkel, hva liker du av teater? Hva skal til for at du skal like en forestilling? Det blir vel både en blanding av noe som er morsomt, men også kanskje noe seriøst. Spesielt hvis det kan være en typ øyeåpner, så jeg kan se noe fra et annet perspektiv. Om det er enten bare en hendelse, eller om det er en hel person sin historie. Så er det spennende å kunne få observert ting fra ulike perspektiver. For da kan du få en bedre forståelse av hvorfor noen reagerer på hvordan de gjør, hvordan de tolker ting, og hvorfor. Ikke sant? Så du får økt innsikt gjennom å se teater? Det hadde de likt å høre i antikken heller. Og så er det også veldig gøy, i hvert fall når de parodierer noe, hvor de på en måte blander humor samtidig som de kritiserer noe. Det synes jeg er veldig gøy. Det synes jeg også er veldig gøy. Humor er veldig viktig. Vel, for meg, eller det som fikk meg til å se på teater, Kloden teater egentlig, som spilte en stor part i meg på en måte, at jeg ser på teater. Og det jeg likte med teater er at jeg liker med teater hvis den har en god manus, bra humør, og jeg liker også når det er som litt originalt på en måte. For du var jo så Det mørke fortet. Den var jo litt sånn original i måten de løste det med scenografi og sånn. Ja. Jeg synes det var litt kult med Det mørke fortet, fordi de spilte som live akkurat der. Og de hadde som skjermen lagt inn i scenen på en måte, som ga som en type mod, man kan si. Ja, for de hadde en scenografi med noen skjermer på, og der spilte de Minecraft live med en forestillingen. Så de hadde både skuespillere og skuegamere, kalte de det. Du kunne se dem bak scenen, så det var litt kult også. Jeg hørte også at de valgte noen personer fra publikum. Det kan være også en stor rolle for at ungdommer skal gå på teater, hvis det er vennen dem som skal spille på det, på en måte. Ikke sant? Det å føle seg involvert og tatt på alvor i praksis også under selve forestillingen. Det er jeg enig i. Jeg synes at det er kjempegøy hvis det er sånn, kan ikke du komme opp på scenen? Det er sånn, Dere er så tøffe, jeg blir livredd. Men det er litt skummelt også, men det er mest gøy. Det er i hvert fall lekkere når det skjer noe med vennene dine, eller noen du kjenner. For da er det sånn, da blir det veldig forvirret, for hvis du ikke får noe for en kontekst av hva du skal gjøre. For eksempel så vi en eller annen teaterstykke med klassen vår. Da skulle det være cowboyer, og så dro de opp Iulian uten å fortelle han noen ting, og bare ga han en cowboyhatt. Og var sånn, bare ta den her og skyt. Og så bare spilte han skyteeffekter, mens han ikke visste hva han skulle gjøre. Og det gjør at man husker den teater også. Ja, da sitter det igjen. Det er et minne. Dere har jo også sett den Cirkus Grønland. Det er jo virkelig en forestilling hvor du blir dratt med på det. Ja, det var jo egentlig mest sannsynligvis en bra forestilling, men jeg var veldig syk, og jeg satt bare på bakken bak mange andre folk, så jeg så veldig lite. Men fikk du med deg noe? Men det var jo et minne det også da. Du kom etterpå og sa sånn, jeg satt med hodet mellom beina på en minigolfbane og hørte noe lyd. Men jeg synes det var veldig kule kostymer og sånt, det synes jeg også er gøy. Sånn kule, det var veldig morsomme kostymer og bra musikk og sånt. Det er jeg enig i. Jeg synes det var veldig kult at de hadde livemusikk med instrumenter, og når vi var der jo, så regnet det dessverre, men at de spilte for det med instrumentene, og det var veldig hyggelig, og folk holdt paraplyer over de. Nei, men jeg likte det veldig godt at de hadde musikk, og det var en del dans også, det var gode dansere, så det var en god blanding av alt da, og det likte jeg. Og så likte jeg også formen. Ja, si litt om det. Ja, at det var på en måte ikke én fortelling gjennom hele, som man kanskje vanligvis tenker på, da. Det var litt mer sånn slam-poesi-aktig. De bare pratet om hvem er vi, og beskrev mye, skildret mye, og ga litt sånn innsikt i Grønland. Hva er Grønland? Det var liksom et sirkus gjennom Grønlands gater, med små liksom tablåer av ting som ble karikert, da. Ja, jeg synes det var kult, men det kunne kanskje vært litt, eller det er kanskje ikke meningen at man skal se på hele, liksom være med, men ja, jeg synes kanskje det vært litt lenge, men det kan igjen også hende at det bare var fordi jeg var syk, men og der var det jo også noen som ble tatt ut av forestillingen, som fikk noen gule lapper. Ble ikke du igjen, Iulian, ble valgt ut der? Ja, det stod på lappen «Følg den gule pillen», og vi gikk inn i et parkering. Og det var det jeg likte mest, på grunn av når vi gikk inn i parkeringen, det var en rom full av sykler, og det kuleste var at når skulle jeg spille sykla, den startet å lage musikk på en måte. Ja, det var det. Den visste at du kan lage musikk ut av alt, på en måte. Ja. Fint. Og så kan vi gå litt inn på de forestillingene som er Hedda-pris nominert for beste forestilling for ungdom. Blant annet «Passe min bit». Hva synes du om den, Mikkel? Den var veldig spennende, og det var veldig mye, de tok fra mange små ting som man kanskje ikke tenker så mye over. Når det kommer til det med identitet, spesielt hvis du da har enten familie fra et annet land, eller selv er fra et annet land. Hva handlet den om, kan du si? Det handlet litt om bare en god gruppe mennesker som noen er oppfødt og oppvokst i Norge, men har for eksempel familie i et annet land, og noen som kanskje er født i et annet land, og så vokst opp mye i Norge. Da får de veldig mye innblikk. I alle fall, for eksempel, jeg har jo ikke noe, altså, både jeg og foreldrene mine og besteforeldrene mine er alle norske. Så jeg kan ikke kjenne meg igjen i noe av det. Så det er veldig interessant å kunne se, på en måte, dilemmaer og sånn, ok, når de er med familien sin, så er det eksempel hvis du har en pakistansk familie, så er det ikke pakistansk nok for dem. Du er for norsk, men når du er med nordmenn, så er du for pakistansk, og da er de narre av at du ikke er norsk. Det er litt den at du aldri kan passe deg inn i noe, hvis det er mening. Og måten de brukte også kodebytting, de snakker veldig mye om kode, at når de eksempel er rundt kollegene sine, snakker de kanskje veldig høflig, og gjør veldig narre, spesielt når nordmenn sier litt sånn, ja, og puster veldig mye mellom setninger og sånt. Åh, det gjør jeg. Ja, og det dro de veldig ut, og det synes jeg fortsatt var veldig morsomt. Og så gjorde de veldig nær av publikum, for det var en god del folk der. Og da pekte de litt sånn der, jeg vet kanskje ikke hvem Henrik Ibsen er, men du vet ikke hvem, og så nevnte for eksempel en artist som ingen har hørt om. Så de på en måte drar frem sånn, de tar på en måte samme logikk tilbake igjen på folk da, og tar kommentarer de har fått, og snur det tilbake. Og det er veldig interessant. Altså, de bruker på en måte humor for å illustrere egentlig et veldig alvorlig poeng, da. Men de setter det også litt i den situasjonen på en måte. For det er sånn, ja, de vet kanskje ikke hvem Ivar Aasen er, men du vet ikke om denne personen er, som kanskje er veldig viktig i et annet land. Vi har aldri hørt om det. Så da på en måte blir du satt litt i dem sko på en måte. Ja. Du så vel også den, Vera? Ja, den synes jeg var sjukt bra, egentlig. Det var så... Jeg liker når man går liksom litt over forventningene, for jeg hadde ikke forventet noe annet enn en helt vanlig forestilling, holdt jeg på å si. Men så plutselig så begynner cellisten å breakdance, liksom. Og så, ja, jeg synes det var veldig kult, fordi alle kunne liksom alt. Ja, jeg likte den veldig godt, egentlig. Du ble imponert? Jeg ble veldig imponert. Ja. Korte år, lange dager. Den er jo også nominert i den kategorien. Den var også ganske spennende, synes jeg. For da går det som da har en person som oppvokste for noe i Afghanistan, og så går han med hele historien fra Afghanistan til Norge. Og for kanskje litt uvitende så er det veldig lett å tenke sånn, ah ja, det bare tok flyet hit, og så dukket det opp her, og nå bor det her. Men det var sånn veldig detaljert, ok, de dro fra Afghanistan til Tyskland, og så tok de tog, tror jeg. Nei, til Tyrkia, mener jeg, og så tog fra Tyrkia til Tyskland, tror jeg. Og så kommer de til politiet, og da måtte de rømme og gjemme seg i en busk. Og så endte de opp i en liten øy på Vestlandet. Så det er veldig mange sånne småting som man nevner som du kanskje ikke tenker på. Du tenker liksom ikke over at det er en veldig lang reise, og det er ganske vanskelig, og det er veldig mye farlig som kan skje på veien, og veldig mange små ting kan endre hele reisen. For eksempel, jeg tror at han gjemte seg i en busk fra politiet, og så tror jeg han sa et eller annet til faren sin, og da fant politiet det med en gang. Og da ble jo reisen, da fikk det en stor omvei. Ja. Og hvordan ble det fortalt? Hvordan var... Det var veldig mye, altså, det er jo en artist som forteller det, som på en måte blander litt musikken sin, hvor du da kan høre, da får du på en måte litt konteksten av hva de forskjellige linjene i sangen hans er. Da han forteller om noe, og så plutselig kommer musikk, og da synger han det. Og da skjønner du sånn, åja, det gir så mye mening. Og da kan han ta opp litt andre ting han kanskje ikke nevner direkte i teaterstykket, som han nevner i sangene. Ja. Så han bruker på en måte både sin monolog og sanger som en type fortelling, kombinert. Men det var en monologforestilling? Det var en person. Og så tok han også veldig fram, litt tilfeldigvis sånn, midt i historien kunne han ta fra noe som kanskje moren hans hadde fortalt han, eller faren hans hadde fortalt han, sånn ikke nødvendigvis er relevant før senere. Som også gjør det litt spennende, for da husker du på det, og så er det sånn, hvorfor nevner han det? Og så kommer det senere. Ja, ikke sant? En annen monologforestilling som er nominert er jo den «Å leve videre». Ja, den så jo jeg i hvert fall i går. Den handlet jo om 22. juli og sånt, og den synes jeg var... Det var så morsomt, for jeg var så usikker på om hun skuespilleren var skuespiller, eller om hun hadde opplevd, eller om hun faktisk var, liksom, hadde opplevd 22. juli. Og jeg vet ikke, hun var så utrolig flink, så jeg og Gaia da, vi drev og stussa litt på det senere, at ja... Nei, hun var så flink til å leve seg inn i det, at det var vanskelig. Og så sier du at hun var ikke nordlending. Nei, hun var ikke nordlending. Nei, det var veldig kult. Jeg synes det var bra. Hva tror du gjør at du trodde så på henne? Hun levde seg så inn i det, og det kom så naturlig. Hun var veldig flink skuespiller. Ja. Altså, i starten så tenkte jeg at dette her er jo sikkert skuespill, liksom. Men så, ja, hun var veldig flink. Du nikker, Mikkel. Ja, nei, jeg husker vi ble fortalt på forhånd at det var bare en skuespill som fortalte historien til den andre. Men jeg glemte det helt når vi satt der. For jeg ble så overbevist, for det var en scene hvor hun skriker veldig mye av kommentaren hun har fått, og brøler. Og da kommer det sånn, da føles det som det kommer rett fra hjertet hvis hun var der, da. Og da glemmer man helt det. Det var noe med blikk. Også. Det var et eller annet sånn det at liksom bare ser deg inn i øynene, og det er sånn, man ser at hun har det vondt, liksom. Og så begynner hun å snuble etterpå, fordi hun er så fokusert på at hun er sinne, at hun glemmer alle boksene som ligger bak henne og sånt. Ja, jeg synes det var veldig bra. Ja. Så var det også at hun fortalte litt som hun skulle fortelle broren sin, som da hele fortellingen var jo broren henne som hun dro med til Utøya, som da ble drept, mens hun overlevde, og da snakker hun om hvordan livet er etterpå. Da forteller hun det direkte som om broren hennes satt i salen. Og det gjør det nesten litt mer trist, for da prøver hun å fremstå ting litt mer positivt enn hva det egentlig er. Og så senere så rakner det litt, og så virker det nesten som et sammenbrudd midt i. For da var det begynt å brøle skikkelig og skrek alt sånn der, hvorfor var det du, ikke meg, og alt det greiene der. Ja. Så du følger på en måte en reise for henne også, da. For den karakteren. Du så vel også den? Ja. Jeg synes det var veldig trist, egentlig. Fordi først det var masse folk som grått. Jeg var ikke i Norge på det tidspunktet, men jeg følte veldig trist på slutten av det, på en måte. Ja. For det er interessant, for du kan oppleve på en måte det er jo et kollektivt traume, vil jeg si, i Norge, egentlig, ute, ja. Og du sier jo det fra et litt annet perspektiv, da. Ja, fordi før, jeg visste ikke det var så stort, fordi jeg fikk ikke alle detaljene. Jeg visste ikke noen ting om det, på en måte. Og etterpå jeg fant ut, etter jeg så på teaterstykket, jeg skjønte at det var veldig stort for Norge, generelt Norge, ja. Det er jo en datotid som de på min alder husker veldig godt, men som kanskje ikke dere som er ungdommer eller såpass unge da, husker på den måten. Nei. Jeg tror jeg var vel sånn 4 år gammel, jeg vet jo, eller noe. Ja, men jeg husker det. Jeg husker det fortsatt da. Men jeg husker veldig lite av det. Jeg husker bare et smell, og at vinduene, vi sto liksom ute, og så var butikkvinduene knuste. Det er det jeg husker. Og så husker jeg ikke noe mer. Men det er jo et minne som sitter igjen, da. Hvordan føles det å se teater som i scene setter det, eller som? Jeg vet ikke helt. Altså det... Jeg... synes jo, jeg har hørt mye på podcast om det sånn før. Synes det er ganske spennende og har sett flere, eller i hvert fall et teaterstykke om 22. juli. Jeg synes det er liksom spennende da. Jeg har ikke noe sånn traume fra det eller noe sånt. Nei. Men ja, jeg synes det er et spennende tema. For alle disse forestillingene er jo veldig sånn, det er et veldig stort alvor i de, i både korte og lange dager, Å leve videre, og også i Passe min bit. Og to av de er på en måte også ganske sånn enkle i formen, i den forstand at det er en person på scenen. Hva synes dere om det? Hva synes dere det gjør, eller gir? Det gjør litt at de tør å lage noen vitser, på en måte. Fordi da er det sånn, det er de som forteller det, så de... måte mest rett til å være trist, hvis det er mening. Så det er jo sånn, alle sitter her, er veldig nedfor, veldig trist over hva de har hørt, og så kommer en liten vits som kanskje man ikke skjønner helt, fordi man ikke er en del av for eksempel familien eller lignende. Bare for å på en måte breake tristheten. Og så går det tilbake da, til å fortelle noe mer trist. Så du får det sånn, du er trist, og så får du le kanskje 2 sekunder, og så blir det enda mer trist igjen. Men de får litt friheten til å kunne formulere hvordan du vil, og bestemme litt hvordan du skal føle deg når du opplever det. Hvis det er 2 folk, så må du kanskje planlegge det litt mer. Mens der så kunne de, hvis de ville, bare tatt en konstant vits, så de ikke hadde planlagt. Ja, eller jeg er egentlig i grunnen ikke sånn veldig glad i monologforestillinger. Eller forestillinger hvor det er liksom få folk på scenen. Jeg er veldig glad i liksom sånn store musikaler, liksom. Hvor det bare er mest mulig folk på scenen omtrent. Men jeg syns jo at det funker av og til. Ja, hvis den er bra lagd. Men det kan også bli kjedelig ganske fort. Sånn, det å sitte og se på en som bare snakker om følelsene sine i 2 timer, kan bli litt tungt. Det kan bli litt tungt. Det er lov å si. Men jeg syns... på den der Å leve videre og den der andre som jeg har sett som heter Iblant glemmer jeg at du er menneske. Der er det også bare 2 stykker på scenen. Jeg synes de har fått det til. Jeg synes det er bra. Hvis vi snakker litt om den da, Iblant glemmer jeg at du er menneske, hva er det du synes de får til der? Det var altså det er jo litt, det er jo ikke en forestilling for ungdom, egentlig. Det er jo mye sånn, de snakker veldig mye om arbeidslivet og sånn som vi kanskje ikke kjenner oss like godt igjennom. Nei, igjennom faktisk. Enig. Men jeg synes de brukte veldig god humor. Jeg synes det var veldig... Ja, den latterkrampen og sånn. Det var gøy. Ja, men jeg skjønte det også på en måte. Selv om at vi ikke kjenner oss igjen i arbeidslivet, så var det på en måte... Hva handlet den om? Sykepleieryrket. At det kan være ganske tøft. At sykepleierne er jo mennesker de også. Og det krever jo mye for de. Og det er en stor jobb. Det krever mye, og det kan være slitsomt da. Og når jobben deres er så viktig for andre mennesker, så kan det jo være ganske vanskelig hvis de selv er slitne. Føler at de kanskje ikke får til jobben så bra. Fordi det går jo også utover de andre. Jeg synes også det var ganske bra, fordi mamma har jo jobbet som sykepleier før. Og så har hun liksom fortalt så mye som de snakker om i den forestillingen da. Så fikk jeg et litt nytt blikk på det. Det er ikke noe jeg går og tenker på hele tiden. Sånn, hvordan er sykepleier det, liksom? Jeg tenker jo ikke så veldig mye på det. Men jeg synes... Ja, det var et spennende tema. Det er noe som egentlig går igjen i det dere snakker om alle sammen. Da, det at dere kan like å se et litt annet perspektiv. Ja, absolutt. Den siste forestillingen som vi ikke har vært inne med nå, det er den Hør her da. Der er det også et litt annet perspektiv, noe man kanskje ikke alltid tenker over. Men en av dere som vil si hva den handler om? Jeg har ikke sett den her, så jeg har ikke sett den. Hør her da. Jeg må huske på den, men... Jeg husker ikke så veldig godt. Det var vel han der lillebroren som... Åja, jeg vet. Lillebroren som var... Nei. Det var... Han var... Han ville være en jente. Han var trans, ja. Ja, det var det. Han... Det var... Når jeg husker, det handler om en liten gutt som hadde så på masse som jente... tegneserier, likte masse jenter klar, jente-aksessoris på en måte. Og broren sin prøvde å støtte han på en måte. Ikke sant? Men siden de var fra Pakistan, tror jeg, faren hans, han var ikke så enig med det på en måte. Så det handler jo om en storebror som trekkes liksom mellom ulike kulturer, mellom det han opplever at lillebroren eller lillesøstera trenger, det foreldrene forventer, og også en sånn onkel som kommer på besøk da. Ja, det er et tema som liksom, som er veldig relevant da, men som samtidig liksom, man har ikke sett så veldig mye i hvert fall av den synsvinkelen, at man på en måte, ja, nei, jeg synes det var bra. Så synes jeg vel også at det er ganske relevant for ungdom også. Og ja, på måten det er skrevet på også er jo kanskje et språk også ungdom kjenner til. Dette er jo en bok som har blitt gjort til film, og som her er teater. Hva synes dere om språket liksom? For hadde ikke du lest den? Jo, eller ja, vi to leste den. Jeg leste den i 9. klasse i norsk tid, men jeg kan ikke si at jeg følte med sånn veldig mye. Men vi snakket mye om sånn multietnolekter og sånt, eller kebabnorsk da, som jeg tror de bruker en del av i boka. Ja, de brukte jo litt av det i forestillingen også. Og det er jo, hva skal man si, det er jo relevant. Det er mye, ja, jeg vet ikke helt hvor jeg skal med det, men man blir jo satt litt sånn ordentlig inn i det på en måte. Det føles kanskje litt mer sånn realistisk ut, at den blir fortalt sånn også. Ja, altså den verdenen som blir fremstilt på scenen er jo ikke en fremmed verden på en måte. Det er jo, ja, jeg vet ikke helt hvor jeg skal, men... Det er fint. Fint. Jeg tror Iulian skal få lov til å løpe på en kjøretime. Da benytter vi den lille oppruddet der til å åpne tips på spørsmål fra salen. Er det noen som har lyst til å spørre denne reflekterte gjengen ungdommer om noe? Og dere må snakke i den her. Fordi vi tar opp samtalen. Så kan ikke dere bare sette dere ved bordet og stille spørsmålet? Det er jo veldig mye hyggeligere å se disse personene i øynene enn å se til ryggen deres. La oss gjøre det. Den ligger her. Ta den. Hei. Jeg er litt nysgjerrig på hva slags tematikker dere kunne ha likt og sett videre i teater. Hva det som opptar dere, hva dere hadde lyst til å se blir spilt på teater? Ja. Noe litt nytt, kanskje. Det er veldig mye av de samme temaene, sånn spiseforstyrrelser og så videre. Og det er liksom, vi har liksom veldig typisk liksom skoleforestillinger, sånn kulturelle skolesekken liksom. Det er jo bra det, holdt jeg på å si. Det er kule temaer, man burde snakke mye om det. Men Men det er også gøy om man har temaer som er litt nye, og, eller i hvert fall litt fremstilt på en litt annen måte. Da. Sånn som Hør her er jo et ganske kjent tema, det blir snakket ganske mye om, men jeg synes de har fremstilt det på en bra måte. Mm. Men jeg kan jo også like at det ikke nødvendigvis må være noe som er knyttet til virkeligheten. At det må være en virkelig hendelse. Jeg liker også litt sånn fantasy, kan man vel si. Da. At man dikter opp en egen fortelling og historie. Så lenge det er mulig å liksom henge med og skjønne hva som skjer. Da. Men jeg kan også like det. Bare leve meg inn i noe helt annet. Da. Og at det er... ja, ting som kanskje ikke kan skje i virkeligheten. Men å drømme seg liksom bort litt, men samtidig skjønne det. Og humor. Og at det er spennende. Det er litt action. Og, ja. For dere snakket om det når vi snakket tidligere i dag, at det ikke alltid trenger å være en moral. Ja. At det også kan være en virkelighetsflukt. Det er jo masse virkelighetsfluktteater for voksen. Hvorfor må på en måte teater for ungdom alltid være å få en sånn moral eller en alvorlig tema i liksom? Oppdragelsesteater nesten. Men er også, du skal få også, jeg lurte litt på, hvis du liksom kunne på en måte skapt en, jeg vet ikke, drømmeforestilling, en sånn, hvis dere skulle lage, eller designe en forestilling, hvordan hadde den vært? Det er så vanskelig, fordi folk er så forskjellige, og det er på en måte ikke... altså en ungdom representerer ikke alle ungdommer, holdt jeg på å si, så det er så vanskelig liksom. Jeg vet egentlig ikke helt. Er det noen som har noe å si på det? Jeg er litt usikker. Jeg vet liksom ikke hva temaet hadde vært, men det hadde vært gøy å kanskje kunne nevne noe som skjer som kanskje ikke så mange vet om, men noe som virker veldig fjernt, fordi det er noe med å høre, for eksempel det med å høre fortellingen til andre folk. Du kan høre litt om det, og tenker sånn, å ja, det virker trist, men når du da får se det spilt foran deg, så får du på en måte sett litt mer realistisk hvordan det er. For en ting er jo bare, ja, høre om litt sånn oppsummering, og en annen ting er å se detaljert ting for ting, og steg for steg, og hva som skjer. Og da åpner du øynene for litt sånn små detaljer som du kanskje ikke tenker på. Det er jo liksom, man burde jo, hvis man skulle lage en forestilling til ungdom, burde man jo på en måte sette seg litt inn i hvordan ungdomslivet er, holdt på å si. Det er jo sant at det er jo mange ungdom som sliter med spiseforstyrrelser, og det er jo mye, det er jo relevant tema. Altså, man kunne lagd forestillinger om kjærlighet og altså, identitet og alle disse tingene. Og det er jo ting, det er jo temaer som er relevante, men det er også liksom hvordan man, ja, for det er så fort gjort at det blir sånn en helt vanlig forestilling. Ja. Og det er jo ikke noe negativt, men det er ikke noe spesielt med det. Nei. Så det er jo... Jeg opplever at dere sier litt at dere tør å bli utfordret. Ja, egentlig. Ja, og så liker jeg også veldig godt sånn scenografi også. At det ikke kanskje bare er liksom prat og alt det der, men at man liksom får med hele scenen da. Og litt sånn rekvisitter og musikk og kanskje dansere og sånne ting. At det er, hele scenen er litt sånn levende da. At det skaper en sånn følelse. At det er litt sånn sterkt på en måte. Det er bare et sånt inntrykk som du får. En sånn følelse. Og det kan være en ganske kul opplevelse også. Forestilling for, eller teater for ungdom er jo ofte, handler ofte veldig mye om følelser. Men det er ikke, altså det, det trenger ikke nødvendigvis bare være det heller. Fordi jeg føler at når jeg tenker om ungdomsteater, så er det alltid liksom følelser, og at det skjer så synssykt mye i hodet liksom. Men det er jo, som ungdom så liker jeg også å se på mye annet enn bare hva folk føler, holdt jeg på å si. Sånn koselige, man ikke trenger å tenke så mye. Ja, enig. Men det er også litt spennende når de da kan prøve å overraske deg litt. Ikke bare med når de på en måte bruker andre midler, og på en måte de har en hel forskjelling, og så på en måte går de veldig av den, liksom de vil litt, og ender med veldig åpningsslutt, så man nesten må tolke selv. Jeg husker ikke helt hva den het, men det var en teaterstilling om en person som på en måte ville være diktator, og på en måte var veldig drømmeland om at han ville ha det og det, og så var vennen hans var veldig sånn realistisk og sa at det går jo ikke, fordi langsiktig så kan det skape problemer. Og da på en måte fortsetter det videre og videre, og de, på en måte, det blir så mange lag på tingene som diktatoren vil ha, og så bare plutselig ender det med liksom, at mørket er lyset blir mørkt, ikke noe lys i hele tatt, og så plutselig ser du liksom de sitter foran et speil og tar på seg sminke, og du skjønner ikke hva som foregår, mens det er sånn skummel lydeffekt i bakgrunnen, og lyset blir rødt, og så er det ferdig. Og man sitter helt forvirret om hva det betyr. Men det sitter jo veldig igjen da. For da sitter man fortsatt og tenker sånn, hva var det de mente med det? Var det sånn, alt sammen bare ment som skuespill? Men du får aldri noe svar. Kan jeg stille et siste spørsmål? Ja, ja. Det er et superegoistisk spørsmål, men jeg bare stiller det mens jeg sitter her. Jeg jobber som dramatiker, så jeg lurer litt på hvis dere skulle liksom bedt meg om å skrive noe, eller hva vil dere at vi som jobber som dramatikere har lyst til å skrive, eller skal skrive? Oi, ja. Jeg vet ikke. Men da, sånn, hvis du skulle... Gi meg et tips, gi meg noe å skrive om. Jeg har skrivesperre, jeg har... Men sånn, også for at ungdom skal se på sånn, for at jeg i det hele tatt skal ha muligheten til å kunne like en forestilling, så er det også litt viktig at manus ikke er skrevet på en alt for komplisert måte heller. At det blir bare prating i poesi, og masse kompliserte uttrykk og kompliserte ord, og så skjønner jeg ingenting. Jeg vil ha på en måte muligheten til å forstå hva er det som skjer. Og også liksom, ja, vi har jo vært på noen forestillinger hvor også sang har blitt brukt som en del av manuset, men så hører man kanskje ikke alt, og så skjønner man det ikke, og så en del av mannen, tenker du på ingenting nå? For det, ja, det var bare sang. Det var opera. Ja. Men så at manuset ikke nødvendigvis trenger å være skrevet sånn komplisert, i hvert fall. Jeg har ikke noe forslag til noe tema, men jeg tenker i hvert fall det er, ja, for i hele tatt ha muligheten til å like det, da. Skjønne hva som skjer. Ja. Ja, hvis man skal lage noe som er litt sånn utenfor boksen, så ville jeg på en måte skrevet noe som ikke nødvendigvis er så, ja, som Sarah sier da, det trenger ikke å være så veldig komplisert, det er bedre at det er litt for enkelt enn litt for lett, fordi det er, ja, nei, jeg ville, en tekst du henger med på og forstår, så kan heller man utfordrer mer i form og virkemidler og sånn. Men plot twist, det synes jeg skal være ganske gøy. At det er... Ja, ja, men at det... Det er opptak av samtalen, det er opptak. Ja, at det skjer noe helt uforventet da. Du er med på en historie, og så snur alt sammen. Det er ganske interessant da. Så noe sånn plot twist, vri litt sånn på det, men samtidig ikke gjør det alt for komplisert. Men få en litt sånn aha-opplevelse er gøy. Kan jeg stille spørsmål? Ja. Kan jeg bo her? Jeg lurer på om hvordan påvirker stedet der teaterforestillingen er dere? Hvordan bygget det er, hvordan huset det er, hvor er det i byen? Hva gjør det med opplevelsen deres? Ja, det har jo faktisk vi to snakket veldig mye om egentlig. Jeg er kjempenysgjerrig. Ja, for vi har jo liksom, vi kan ha sett forestillinger som vi synes er litt sånn, var helt greit. Så tenker vi sånn, men hva om den forestillingen hadde vært... på hovedscenen, et eller annet kult teater, liksom. Det hadde jo gjort, og det hadde vært masse publikum og liksom sånne ting, det hadde jo gjort opplevelsen litt mer sånn, hva skal man si? Bedre? Ja, bedre, litt, altså... Litt mer interessant og litt sånn... Ja, men jeg liker også at det er litt intimt, om det mener jeg. At, men samtidig skal man være litt ukomfortabelt med sånn øyekontakt og sånt. Jeg synes det er litt ukomfortabelt. Sånn på Hør her for eksempel, når det er sånn der, jeg elsker deg. Ikke si det. Ja, men... Også i den der, iblant glemmer jeg at du er et menneske. Det var også bare 2 skuespill på scenen, og vi satt i en kjeller, typ som en rød løper, liksom. Så satt vi som publikum. At det er stort, har mye å si, egentlig. Ja, men det hadde jo også en litt sånn effekt, for jeg følte at vi som publikum var med. For de hadde jo også litt sånn impro, og litt sånn, og brukte liksom rekvisitter og en vannflaske som vi hadde med, og liksom tok nesten den med i skuespillet, og liksom brukte hele rommet som om vi var der, inne på sykepleiestuen og sånn. Så det synes jeg absolutt hadde en effekt, at vi var med. Men jeg tror også, hvis den hadde blitt spilt på et større sted, så hadde vi nok fått en helt annen følelse av det, en litt mer luksusfølelse, men det er kanskje ikke den følelsen jeg hadde lyst til å skape da. Nei, ikke sant? Men det har noe å si i rommet. Jeg husker når vi var nede også, når vi skulle opp hit, og jeg sa at vi skal sitte i den publikumsrestauranten, og å, er det der med det fine takmaleriet? Da blir det gøy! Ja, men det er liksom, det føles litt mer fancy ut, holdt på å si, og se et teaterstykke på hvor det er liksom, et sted hvor det er liksom fint og stort og... Hva med å se teater ute? Er det gøy, eller er det ikke gøy? Det kommer veldig an på vær, og det kommer veldig an på sykdom, holdt jeg på å si. Og også på Cirkus Grønland, så kom det jo ganske mange folk til slutt. Og da skal jo alle stå rundt skuespilleren, ikke sant? Så vi fikk jo ikke sett så veldig mye, for folk står jo foran der. Så jeg fikk jo egentlig ikke med meg så mye som jeg skulle ønske at jeg hadde gjort. Så det var nok litt ulempen med det da. At det var jo ikke noe sånn høydekurver der. Man fikk jo ikke liksom sittet sånn som man gjør i en sal. Så jeg fikk jo ikke sett så mye. Så det var nok litt negativt med å være ute, synes jeg. Jeg fikk ikke den samme opplevelsen. Jeg kan også... Jeg bare synes det er veldig hyggelig å sitte. Jeg tror jeg er nærmere alder dokker enn det jeg er. Hei. Veldig hyggelig å høre på dere. Jeg er bare veldig nysgjerrig på hvem dere er. Er to del spørsmål. Er dere i utgangspunktet teaterinteressert ungdom? Og hvis ikke, og egentlig uansett, har det at dere har vært og sett så mange forskjellige typer forestillinger som noen har vært bedre enn andre, har det gjort noe med den teaterinteressen? Ja, jeg har jo egentlig ikke vokst opp med å se på teater, så jeg har nok ikke sånn så mye erfaring med å se på teater. Det er kanskje noe jeg begynte å like mer i det siste, og liksom skjønte at jeg har interesse for da. Men jeg synes jo skuespillet er ganske gøy, og stå på scenen selv også. Så det er nok kanskje det som har gjort meg liksom teaterinteressert. Men jeg synes også det at når skolen har introdusert oss for det, så synes jeg at det egentlig har hjulpet litt, hvertfall hvis det er liksom gode forestillinger. Når vi fikk, var det Showbox til å komme på skolen, så synes jeg det hjalp liksom. Da var det sånn, at dette var interessant. Så ikke nødvendigvis sånn der kulturskolen, men ja, jeg synes det hjalp å bli introdusert for det på skolen da. Så ja, det er jo rett og slett bare å bli introdusert for det på en eller annen måte, og med en forestilling som er interessant nok. Ja, det er det hvis man har fått en dårlig... Jeg er jo oppvokst med teater ganske mye, og jeg har sett mye teater. Og er teaterinteressert, holdt jeg på å si, så for meg så er det... Jeg har også blitt mer interessert etter å ha vært med i Unge Stemmer da. For det er mulig å bare se masse teater, liksom. Skulle gjerne sett alt, omtrent. Men, ja. Vet ikke, jeg glemte litt spørsmålet litt, egentlig. Ja, nei, altså, jeg gikk på teater kanskje når jeg var 7 til jeg var 11. Og så når jeg var 11, syntes jeg det var kjempeskummelt. Jeg husker ikke hvorfor. Men da hadde vi på en måte samme format på alle teaterne hele tiden. Det var liksom sånn at det var alltid en fiktive historier om noe, og det var ikke noe... Vi prøvde liksom ikke å utfordre ved å gjøre noe kult med scener og sånt. Det var veldigvis sånn, du har en forteller, du har skuespillere, og det er det. Og det følte litt at jeg trodde at alt teater var sånt. Bortsett fra det vi hadde på skolen, men det var nesten for forvirrende til å kunne skjønne noe. Liksom når du har masse barneskoleelever, og så skal de synge en sang på et helt annet språk, sånn ingen kan. Og så plutselig så sier de, på en måte siterer de noe fra kanskje Ibsen, og når du er 7 år gammel, så skjønner du egentlig ikke så veldig mye som foregår. Da tenker man at det er litt kjedelig og litt noe for voksne. Men jeg ble jo med på kloden gjennom, i praksis, for jeg går egentlig i IT og medie. Og da ble jeg med dem på praksis og hjalp til med å lage videre og sånt med Iulian. Og han har, etter hva jeg skjønte, heller ikke sett noe særlig teater. Men da fikk vi blant annet masse teaterbilletter gratis. Da har vi sett på mye, da har vi blitt mer interessert. Så det handler om gode opplevelser egentlig. For en god teateropplevelse som gjør deg interessert. Teater generelt er også litt sånn, det blir litt sett ned på egentlig, har jeg fått inntrykk. Altså, sånn, det der utrygget teaterkids liksom. Det er sånn, det er jeg. Det er å vise at det er variert da, at det ikke bare er forteller og skuespiller og det er det. Det er å vise at det kan være noen som forteller sin historie, det kan være en faktisk historie som har skjedd. Det kan være noe som kan være veldig forvirrende eller noe som alle forstår. Og det er veldig mye variert. Men så er det å få muligheten også til å se på det da. For det er ikke sånn at man nødvendigvis vet at disse forestillingene foregår. Og ja, ikke sant, sånn som jeg fikk jo sett forestilling på skolen. Og det er nok ikke mange som ville valgt å gjøre det selv på egen hånd. Så det handler jo om å gi på en måte de teateropplevelsene og det hele tatt få opp. Få oppleve de gode teateropplevelsene som man kanskje ikke vet er der ute, og man kanskje ikke engang vet at man er interessert i da, at man ikke tar initiativ på egen hånd til å gjøre det. Man må på en eller annen måte bare få oppleve det da. Det er jo fint, at hvis du får oppleve teater, får du lyst til å se mer. Og alle dere som egentlig da ikke har en bakgrunn som gjør at dere naturlig ville oppsøkt det så mye, når dere har fått sett mer, så har dere lyst på mer da. Og det viser jo at det er mye kvalitet. Vi er nødt til å runde av. Tiden flyr fra oss. Tusen takk til Vera, Sarah, Mikkel og Iulian som satt i panelet. Også tusen takk til Ali, Gaia og Felix som har vært med på dette. Takk for oss.